Vinneren av årets vise spillemann er Tønes! Det er Sogndals kveld i Stavanger konserthus. Tønes mottok også Prøysenprisen for 2012, og vinner med dette sin andre spillemannpris i kveld. Ja, nå er det litt... Nå er det sakk jeg en gang til, altså. Jeg må bare... Det er jo ikke hvem som helst jeg er nominert i sammen med, hverken i denne kategorien eller den andre, så det er veldig... Jeg er veldig stolt nå, og ja, det er sært. Når vi spilte inn Sona Salvi i Egersund, så hadde vi det veldig, veldig gøy. Og jeg er nødt til å nevne de som egentlig skulle stått her ihop med meg. Det er de som var med og spilte på Plado, som er Erlend og Arne og Gaute og Øystein og Kjell. Og jeg kan godt klappe for deg. Gode folk. Takk. Og så... Skulle jeg egentlig ikke takke så mange, men jeg er nødt til å nevne Bjørnar i bookingen, som for en gang skyld lagt en plan for at vi skulle ut i plader. Det var ikke så dumt. Og Ole Reidar, Tor Martin og Eirik som mikser plader. Også til alle de folkene rundt forbi som holder på med all slags løgne ting. Også til slutt så skal jeg hilse hjem til Haua. Sakke så bra. Takk.